finnes en stor ukrainsk fotballagende. Og hvem er det vi snakker om her? Jo... Hallo alle sammen, og velkommen til en helt ny video, og som dere ser i titelen, så skal jeg i dag teste ut det nye Prime Icon-kartet til Shevchenko, som ser helt utmerket ut. Altså, det ser helt magisk ut. Skal gjøre SPC-en, vel å merke låneversjonen. Hvis låneversjonen virker ut som et utrolig kort, så kan det være til å gjøre fullversjonen, men han har ikke 4-star skill moves, så det er et lite minus. Før vi går inn i videoen, kan vi klare hele 200 likes, det hadde vært helt nydelig. Og så kommenter hvis dere vil at vi skal gjøre sånne her, flere sånne her videoer. Fordi i dag så skal vi spille to kamper med den spilleren vi skal teste ut av. Og det kan være senere at vi skal teste ut andre spillere. Og så vet de at dere vil ha at de tester ut ulike lag. Sånn som det beste 200k-laget, det beste 300k-laget og sånn. Så de videoene de skal komme og de skal prøve å lage så fort som mulig. Så da er vi inn på her, vi går inn på lagbyggingsoppgaver. Vi går på Shevchenko. Sånn her ser da SPC-en ut. Egentlig ganske basic, fullført. Brukte 2-3 rettspillere, men egentlig et veldig billig lag. Koster meg kanskje rundt 8k, så vi sender inn den med glede. Og vi får Shevchenko i hele 20 kamper. Ah, der har vi kortet, vet du. Sånn, så går vi først inn på statistikk. Her har vi i hvert fall statsene hans. Han ser egentlig ut som et ganske bra kort. Sånn high work rate, skudd på høyre, force weak foot og 3-star skill moves. Spiller info, her har vi i hvert fall in-game stats, og det ser egentlig veldig bra ut. Det som ser svakest ut, det er utholdenheten, som vi kanskje merker utover i kampene, at han kanskje begynner å bli litt sliten, men ellers vil statsen veldig fine. Så Shevchenko, han var da mest kjent for å spille for AC Milan, altså den drakta jeg har på meg i dag, også spilt for Chelsea og Dynamo Kyiv. Så han faktisk ny klubbrekord på hele 25 millioner dollar, også vant han da Champions League i 2002-2003-sesongen, også ble han toppskorer med hele 24 mål, da faktisk Milan tok titlen for første gang på 5 år. Så stort spilte han da i sesongen etterpå, også vant han faktisk Ballon d'Or i 2004, og så er da det mest skårende ukrainske fotballspilleren på det landslaget da. Vi sender han til klubben, og så skal vi gå inn i laget. Ok, ei, dette er laget, og det ser virkelig dødelig ut. Det blir ekstremt morsomt å teste dette laget. Vi har faktisk 88 rating, dere ser det ikke i hjørnet, men det er 88 rating til sammen. Vi har noen veldig gode spillere her. I mål Neuer, solid. Direkte solid. Alaba venstrebekk, overall veldig god venstrebekk de siste årene, og fortsatt egentlig ganske ung, 86 rated her, og så boostet med shadow kort for mer pace og mer forsvar. Boateng packpulled i den der godeste julekalenderen. Så har vi da muligheten til å teste Rio Ferdinand. Har et veldig bra kort han også, så jeg har lyst til å teste den i dag. Antonio Valencia, han kjøpte faktisk noe nylig, ikke testet den enda, men jeg er også spent på teste han. Paul Pogba, så har vi Thiago, og så Vidal. Ser veldig bra ut disse her. Paul Pogba har spilt 4 kamper, 1 mål og 1 assist. Så langt, så ja, altså, jeg har ikke spilt så mye med disse her spillerne. Jeg tror jeg bare har spilt 4 kamper med hele laget. Så var Rui Costa, spilt 3 kamper med han, 5 mål og 3 målgivende. Det kan bli annerledes i dag, for at i dag så skal vi spille mer da. Så har vi da en Player of the Month, Salah, med 20 mål på 10 kamper og 20 assist. Han er helt utrolig. Og så har vi da Shevchenko som the main man da. Instruksa, der har vi kom deg bak på spissene. Så har vi da hold igjen under angrep der på Vidal, og så har jeg egentlig sånn her. Skifter vi da til Milan-drakta. Sorry Norge, men Milan skal fram i dag. Shevchenko, kjent for å ha spilt for Milan. Vi går inn i første
kamp. Ok, hva er motstand er det by på? Wow, det der er et fint lag. Rui Costa er spesielt på han også. Dybala og Griezmann, spisspar. Egentlig ganske så bra lag. Vi får se hvordan dette går. Jeg satser på at det går fint, og at Shevchenko kan bare overkjøre alle. Her er Salah. Shevchenko, finesse! Oi, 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 for en redning av Lloris. Det der var ekstremt nærme. Oi, oi, nå sliter vi her. Der er Boateng. Boateng er faktisk en bauta. Wow. Se den fyren da. Se den fyren. Salah. Salah går fram på angrepet. Han er pace. Han spiller Shevchenko. Shevchenko! Golasso! Andriy Shevchenko! Nydelig mål av Shevchenko her. Spiller fint med Salah her. Salah med assisten, ja. Se Salah. Bare venn opp. Han er sterk der i duellen. Og Shevchenko, han har en god skuddfot. 1-0. Antonio starter rolig angrep. Pogba spiller opp til Shevchenko. Shevchenko, vegg der, ja. Fint! Shevchenko, nei! Jeg prøver på low-driven, men jeg klarte ikke å slippe knappen etter første trykk, så da ble det en dårlig avslutning. Den burde jeg ha utnyttet bedre, ass. Shevchenko, Rio, Ferdinand, Pogba. Oi, oi, det der er dårlig. Pogba, kan du skyte da? Pogba, Lloris tar den der. Ok, greit. Shevchenko, vender fint der. Pace, come on, pace. Shevchenko, nei! Nei, jeg skulle ha chippet. Han sto for langt ute der. Kan du gjøre det godt igjen da? Shevchenko, oi, det der er... Dommer. Ok, Pogba, lag litt ost. Oi, Pogba, lag litt toast av motstanderen. Pogba, Nei, det der dommer, det der, ok, Pogba får den igjen, Pogba, ok, inn i boksen, der er Salah, og Mozella, det er nesten, han lager salat av motstanderen, det ble bare nesten da. Pause på stillingen 1-0, jeg føler at jeg burde ha ledet mer, og der er Chevy boy, Andriy, ok, Elleboom, der er, fint, Shevchenko, spille, Rui, Salah. Ja, det ble Salah til slutt. Det var i hvert fall Shevchenko var med på arbeidet. Costa der også. Spill med tidligere Icon. Og Costa et annet kort de bare elsker. Og der er det Salah som har sluttet angrepet. 2-0. Der ja, come on. Ok, Mozella. Og Shevchenko. Der ja, 3-0. Og det er et nytt mål av Andriy Shevchenko. Det er bare... Man ser... At han har vært på løp og kan alt med hvor han må stå i rommet der for å slippe fri og score et mål da. Se der! Altså han har et utrolig vision og han er målfarlig. Han er en målsnik. Men han har også de ferdighetene som skal trengs. Ja, det var... Ok, bra Norge. Rebound mål av Griezmann, ja. Kommer han med i kampen, det er spørsmålet. Vi leder 3-1. Ok, Mozella. Sett sammen angrepet. Ok, Rui. Pog. Over. Ok, fint. Pogba! 3-4, mener jeg. 4-1, og det er Paul Pogba, som spiller fint med egentlig bare alle midtbanespillere våre. Mozella også med i angrepet. Jeg tror ikke Shevchenko var med, men han var i hvert fall oppe der. Ok, fint, Shevchenko. Kom an, det er frispark. Ok, Thiago. Bare palmen i mål. Det corner. Vi har den her da. Kom igjen, det der er så unødvendig. Det er så unødvendig. Skulle liksom lage skillshow på slutten, men... Neida. I stedet så kommer han på kontering. Ok, da er denne kampen hele 4-2, mange mål. Jeg synes Shevchenko spilte bra, han hadde i hvert fall 2 mål. Jeg tror ikke han fikk en assist, men alt i alt stolt av presentasjonen hans. Salah fikk banens beste, 2 mål der, 1 mål av Salah etter Pogba. Målgivende fikk faktisk Shevchenko 1, Salah fikk 3 målgivende, så dette var en god kamp. Statsa er også rimelig bra, 16 skudd, 11 på mål. Vi har nok possession også, så vi kan se på målet til Shevchenko. Første målet er Salah spiller fint igjennom der. Shevchenko, han bare finner ballen i nærmeste hjørne, og så etter 74 minutter så spiller Shevchenko vegg med Salah. Salah finner perfekte åpninger på Shevchenko sitt løp, og Shevchenko setter inn. Jeg tror det var 3-0 da, eller 3-1, ja. Da går vi til neste kamp. Let's go! Hva motstand er det å by på?
Wow, oi oi oi, det der er et bra lag. Han har også Vieira, Roberto Carlos, Pogba og Del Piero og Harry Kane. Dette her kan bli spennende, altså det er ingen tvil om. Der er Pogba, finner fint inn i midten her. Shevchenko spiller vegg med Salah. Salah, kom an Salah. Der ja, kom an, yes, 1-0 allerede. Shevchenko med assisten der. Salah mistet ballen der, så jeg vet ikke om han får assisten godkjent. Men i hvert fall Shevchenko og Salah som ordnet målet. 1-0. Der er fint, Rui. Oi, oi. Come on, Salah spiller Rui. Rui til Shevchenko. Come on, Shevchenko. Bare ta han på ballrollen der. Shevchenko! Utsida i krysset! Det der er noe av det sykeste jeg har sett. Og det der lukter en skikkelig ragequit. Hva var det der målet? Wow! Se det der. Ok, han ragequitter. Ha det bra, ha det bra. Det der, Shevchenko, det hadde jeg ikke sett for meg. Altså, nå ser vi hva en ekte legende er. Et mål og en assist på bare noen få minutt. Ok, vi må se det målet her. Nei, fikk vi ikke målet. Er det prisa? Nei, vi får ikke se det. Vi får ikke se det. 11 minutter ut i kampen. Så, det går bra det. Da tar vi en kamp til, så ja, jeg tenker vi gjør det. Kjør på. Åh, hva han her har by på. Wow, et Team of the Year-kort. Men ellers, et fullt BBVA-lag er egentlig bare Barcelona og Atletico Madrid spiller av. Så dette er, og Modricen da, så det er Real Madrid. Dette her kan på nytt bli spennende, men som forrige kamp endte, så får vi se egentlig. Vi får se. Come on boys. Er decent motstander dette her også. Det er decent så langt. Der er Shevchenko. Ok. Nei. Der er Pogba. Pogba! Der, palmen i mål! Åh, den der så inne. Den der... Ja, da hadde den så jeg faktisk inne. Fint, Rui. Ok, spiller Salah, Rui. Ta en liten spin. Nei, det går ikke. Der er Thiago. Palmen i mål. Yes, 1-0 av Thiago Alcantara. Der sitter den. Og det er en nydelig golasso. Ah, bare Rui vært opp med en ny assist. Åh, det er rage quit. Åh, hva? Å nei. Det er mål av Diego Costa. Utligning der, ja. Synes Shevchenko har blitt godt innpakt så langt, så vi får bare ta og se på hvordan dette kan gå. Vi satser på at vi klarer å vinne kampen i hvert fall. Der er Rui. Fint, Rui. Finesse! Oi, Oblak! Det der er en verdensklassekeeper. Ok, pause på stillingen 1-1. Har vært ganske jevnt, og han der... Her i spillet mot nå er ikke en dårlig motstander også. Vi bare satser på at vi kan gjøre det bedre i andre omgang. Oi, Modric. Det der Team of the Year-kortet hans, det ser vi godt. Det er mål, 2-1. Gjorde nettopp et bytte nå, Martial inn, og så tok jeg da Kevin De Bruyne inn på... For Thiago. Der er fint. Shevchenko. Come on, Shevchenko. Der, come on. KDB! Kunne vært første berøring på ballen det, men nei, det ble ikke mål. Åh, Martial! Får en gratis mulighet, men så bommer du! Keeperen kom for nærme, så jeg måtte prøve å vinkle den litt i hjørnet, men det gikk ikke. Der er Pog. Spiller Shevchenko inn i midten igjen. Der er Martial! Martial, kom an! Yes! Nei! Der er Martial, fint. Shevchenko, kom an, Shevchenko. Åh, se det der da, Shevchenko. Nei, få han inn. Der er Martial. Kom an. Åh, i hvert fall den der finta Shevchenko gjør der, og den gjenvinningen der. Åh, skuddet til Martial, det er nesten. Vi nærmer oss skikkelig nå, og det er en veldig spennende kamp. Kom an, De Bruyne, yes, 2-2. Kevin. De Bruyne, innbytteren, kommer inn og spiller vegg. Jeg synes Martial og De Bruyne har gjort det veldig bra siden de kom inn, altså. Det skal sies. Da er det plutselig 2-2. Shevchenko tar ballen. Han tar ballen med seg. Shevchenko! Oi, så går han i stanga! Der prøvde han å finesse den rundt og sjekke curven hans. Men... Den går bare i stanga. Å nei! Nei, det er 90 minutter, vet du. Det er 90 minutter fra kontringa. Den der er ille, ass. Det er ille. Det der er irriterende, ass.
Come on, bare sett on. Ja, der ender kampen 3-2 til han, jeg fikk ikke tid til noe mer. Altså, det var veldig irriterende på slutten der, for et solpetreff, kontering imot, og så skårer han, men ja, ja. Shevchenko, ingen mål i nærkampen, ingen assist heller. Det var da innbytterne som gjorde noe, men Rui Costa. Altså, han er der, og han er en utrolig god spiller. Jeg føler at egentlig bare Shevchenko var uheldig i denne kampen. Kunne ha gjort det. Som dere ser på statsa, hadde jeg flere skudd. Og jeg vil si at jeg har flere sjanser også. Men ja, ja. Sånn går det. Sånn går det. Uansett hva, dette er slutten på episoden. Vi sjekker statsa på spillerne. Shevchenko, 3 mål på 3 kamper, og 1 assist. Det er absolutt ikke dårlig, altså. Salah la på 2 mål ekstra. Det var egentlig da ganske fint. Rui Costa, altså han, det er bare en ekstremt god spiller, og en av mine favorittspillere. Så ja, Thiago gjorde det egentlig ganske greit, han også. Pogba, det samme, jeg tror han fikk et mål og en assist. Ellers så var egentlig resten av laget stabilt. Og dermed har jeg testet Andriy Shevchenko for 3 kamper. Og så håper dere likte videoen. Legg en like, kommenter, og så kommenter, ja, om vi skal lage flere sånne her videoer, og om vi skal teste flere icons. I så fall, hvilke? Akkurat nå så er det bare låneversjonen av en keeper, Van der Sar, så jeg tenker ikke å gjøre han. Men når det kommer nye, så har jeg tenkt å gjøre flere sånne her videoer. Så da ses vi egentlig senere. Ha det bra.